Den 15. februar 2024 så forliste arbeidsbåten Maja vest for Karmøy. Ulykka skjedde i forbindelse med slep av ei avløpsledning. Fartøyet sank og gikk tapt, men det var ingen personskade i forbindelse med dette forliset. Statens havarikommisjon for transport setter i gang undersøkelse av denne ulykka og avga rapporten sin i februar 2025. I denne filmen så ser vi i hovedsak på to faktorer som bidro i denne hendelsen, og det er mangler ved slepeforbindelsen og mangler ved risikovurdering og planlegging av denne operasjonen. Arbeidsbåten Maja den var 15 ganger 9 meter, den skulle slepe 305 meter langt og 120 tonn tungt avløpsrør fra Husøya, som er på østsida av Karmøy, til Ytreland, som er på vestsida av Karmøy. Maja var en katamaran bygd i 2011 som ble brukt til varierte oppdrag, inkludert slep. Det var godkjent for slep i fartsområdet liten kystfart, hadde en 20 tonn slepevinsj og inntil 10 tonn trekkraft, såkalt bollard pull. Første del av slepet gikk som vi ser i relativt beskyttet farvann i Karmsundet, mens med en gang man runder sørspissen av Karmøy så er det relativt åpent farvann. Den totale distansen her er ca. 30 nautiske mil. Oppdraget var beregnet å ta 8-9 timer. Startet på morgenkvisten. Vind og sjø var meldt å øke gjennom dagen, men ikke til noe dramatisk høye nivåer. Men de kom seg aldri fram. Maja forliste da vest av Karmøy samme kveld. Slepeforbindelsen den bestod av rundsling, en lastestropp som var snarere rundt enden på røret, som vi ser på illustrasjonen her. Og så var slepetrosser fra vinsjen knytt fast i rundslingen. Og det var et ganske langt slep. Vi ser her i målestokk Maja og slepet som da var 300 meter langt. Så det var en ganske stort slep de hadde etter seg. Når slepet passerte sydspissen av Karmøy, så ble det mer åpent farvann, du fikk mer sjø, og den første lastestroppa røyk ganske raskt. Mannskapet festet da en ny og sterkere lastestropp rundt den andre enden av røret og gjenopptok slepet. Så det røyk altså omtrent der hvor lastestroppa gikk over flensen. Her ser vi illustrasjon av hvordan de jobber med røret på siden for å få festet og få ny lastestropp snarere rundt enden på røret. Noen timer senere i slepet så røyk det nye lastestropper, og det ble da besluttet å tilkalle mer personell og forsøke å bruke kjetting i stedet for rundsling. Og det var på dette tidspunktet en del vind og sjø. Under forsøk på å feste sleper på nytt, så dunket Maja flere ganger bort i slepet, og det ble sett flere hold i skroget. Og illustrasjonen her viser hvordan fartøyet lå i forhold, og ble da slått inn mot rørledning, og det ble sett en rekke hold i skroget, som vi ser illustrert her med de røde flekkene der. Disse holdene i skroget de forårsaket kraftig vanninntrenging, og det ble snart klart for mannskapet at de ble nødt til å evakuere fartøyet. Og vi ser et bilde her fra ROV-undersøkelsen, hvor det er trykket hold tvers gjennom skroget med betydelig vanninntrenging. Evakuering av mannskapet over til et følgefartøy som hadde fulgt dem, det gikk relativt udramatisk, og det var ingen personskader. Og på kvelden når det her skjedde, så blåste det liten kuling og var ca. 2 meters bølgehøyde i området. Så det er jo ganske dårlig vær å skulle forsøke å koble seg til en stor ting som ligger og flyter lavt i vannet. Hvis vi ser på årsakene, så var lastestroppene fra røret til slepetrosser, det røyk 2 ganger, og under manøvreringen for å feste sleper på nytt, så ble da fartøyet slått inn i rørledningen. Denne rørledningen den veide i størrelsesorden 120 tonn, og det ble brukt noen tonns trekkraft, mindre enn 10 tonn, som var maks slepekraft for fartøyet. Så vi ser at det er ganske store krefter i gang her. De lastestroppene som ble benyttet, de var sertifisert for løft, men de var ikke sertifisert for slep. Og lastestropper lå an mot flensen og boltene på enden av rørledningen og ble sannsynligvis gnagd av. Vi ser her illustrert forsøksvis hvordan lastestropper lå, og vil jo da bli utsatt for gnag i det området der. Vi skal også vite det at lokket på enden av rørledningen, altså blindflensen, den var utstyrt med et slepeøye, sånn som det der, men det ble ikke benyttet til dette slepet.